Det er viktig å få på plass et nasjonalt senter for kystvarsling, fordi vi nå har nye metoder som gjør at vi kan forutse bølger, vind og strøm tett inntil kysten der næringsdrivende og sjøfarende faktisk befinner seg. Dette vil legge til rette for at ferdsel til sjøs vil bli mye tryggere, og det vil også legge til rette for at næringsutvikling langs kysten kan bli både mer pålitelig og lønnsom. Vi opplever at kystvarslene blir veldig godt mottatt av de sjøfarende. Vi får stadig vekk tilbakemeldinger om at dette er et veldig nyttig, og enkelte tilfeller så ser de også at det er helt avhengig av denne type varsler for å drive effektivt i kystsonen. Vi opplever også at det er mange brukere som ikke hadde sett for oss i utgangspunktet ville bruke disse varslene. Det inkluderer kajak, padlere og surfere. Og mange andre som rett og slett bruker sjøen som til rekreasjon og fritid. Og for det også er det viktig å ferdes trygt på sjøen her.